det med at det jo ikke et samsvar mellom gode intensjoner og gode resultater, ikke sant? Og det jo mye av diskusjoner rundt utenlandskabler, ikke sant? Og bare så det sagt, altså jeg ikke blant de som mener at vi på en måte liksom skal kutte kablene. Jeg tenker at vi må være en troverdig partner med våre naboland. Ja, ja, ja. Men jeg har vært kritisk til og jeg mener at nok at det var et feilsteg. Sånn, men, vi hadde jo godt forhold til Sverige med kraftutveksling der. Ikke sant? Må vi liksom ha England og Storbritannia og Tyskland? Liksom. Jeg tror i ettertid så tror jeg det var ufornuftig å sette det i gang, men så er spørsmålet, hva gjør vi når vi har det? Og det synes jeg er en litt mer komplisert diskusjon. Mm. Men poenget er at i hvert fall deler av argumentasjonen var jo at her skal vi bidra til det grønne skiftet og sørge for at Tyskland kan gå vekk fra fossile kilder og over til ren norsk strøm da, og på en måte avlaste dem mens de legger om sitt system. Men det som har skjedd er jo at man har jo lagt ned den stabile, klimavennlige kjernekraften. Mm. Og det har man jo kunnet gjøre blant annet fordi Norge da har stilt opp med kraft. Og så går jo Tyskland all time high med kull nå, fordi man da har kunnet sette inn mer ustabile kilder som sol- og vindkraft. Så nå er det jo perioder hvor det nærmest ikke bidrar med noe, fordi det er lite sol og lite vind, ikke sant? Så, og da er jo spørsmålet, ikke sant, kan våre bidrag da tvert imot ha sørget for at Tyskland har valgt dårligere løsninger som slipper ut mer CO2? Det kan jo ha vært utfallet der. Så dette med igjen sånn, det er et gap mellom å ha gode ønsker og gode resultater, men problemet er at de som har de gode intensjonene, de kan alltid moralisere og kritisere de som yes. I utgangspunktet er kritisk, men i ettertid så er det ikke like greit å være kritisk mot de som hadde gode intensjoner, tror jeg. Mm, nettopp det der, og de menneskene som tenker de andre tankene eller har motstand til det, de mistenker befinner seg ute i andre typer næringer og yrker. Ja. I næringslivet skaper ting, mens det er også litt musikken i type offentlige instanser og beslutningstakere kommer inn i de plassene de er, for at de også har de tankene om at altså, optimalt sett, altså alle typer både sånne der halvstatlige og statlige virksomheter som jobber med grønn energi, ja. Burde jo hatt en her, altså 50% med skeptikere som bare sånn der sitter og moser alle ideer, bare, ja, ja, ja. Nei, det skal vi ikke gjøre, det er helt idiotisk, nei, det der kommer ikke til å ha penger, det der kommer til å rasere naturen. Ja. Det sitter bare sannsynligvis en ganske enig unison gjeng og bare hamrer ut liksom post-it-labbet på veggen og bare, dette her kjører vi på med, dette blir bra. Så det er noe som jeg tror det kalles det 11. mannsprinsippet, som innebærer at hvis du har 10 stykker som er enige i et rom, nærmest uansett hva slags beslutning det er, så skal du hente inn den 11. mannen som får i oppgave å argumentere mot det de har kommet frem til. Mm. Og det tror jeg man burde gjort ja, igjen, både krisehåndtering og når store beslutninger skal treffes, nettopp for liksom å få godt ting nærmere etter i sømmene, plukke fra hverandre, hva er motargumentene? I stedet for at du sitter der og klapper hverandre på skuldrene, og så virker alt så bra. Det blir nye konsulentnæringer nå, å være sånn kontrær AS. Ja, det er delt man AS. Du trenger noen kontrære stemmer i ekokammeret ditt, så bare kontakt med oss, så kan vi stille opp med våre beste. Ja, men det er jo, tenker jeg at det er jo også litt sånn i politikken nå, ikke sant? Altså, de som har litt andre oppfatninger blir jo ofte man ser nærmest på et problem fremfor et korrektiv som da kanskje kunne hatt litt andre ideer da.